Hei, jeg heter Kriok Christomidis, jeg 21 år gammel, og jeg går mitt andre år på arkeologi. Først så tenkte jeg ikke at det var mulig å studere arkeologi, egentlig. Jeg visste ikke at det var et option. Så jeg tenkte en del på at jeg er veldig interessert i historie, og så er jeg veldig interessert i menneske, menneskets utvikling, hvorfor er menneske som det er. Og så har på en måte arkeologi vært en fulltreffer. Jeg har fått praktisk erfaring i utgraving. Da dro jeg til Gjellestad og gravde chips og hjalp til med å solte i chipsgraven der. Det var veldig gøy. Jeg er soneansvarlig i arkeologisk studentforening og fagutvalg. Og der har jeg ansvar for å legge ut innlegg av hva alle holder på med. Så om noen holder på med noen ekskursjoner, utgravinger, så lager jeg et innlegg om det. Og så er jeg også ansvarlig for å spre arrangementene vi har. Det er veldig gøy. Og hype opp fester, hype opp utgravinger, hype opp...